Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Og se på den elendigheten der, da. Vi trodde jo virkelig at våren var kommet for å bli noe. Det har jo vært nydelig de siste dagene. Riktig nok litt skyet da, men temperaturmessig har det vært bra. Og nå har det kommet regn igjen. Jeg gir opp snart, altså. Det var jo regn vi hadde i hele fjor vår også. Jeg hadde trodd at vi skulle klare å få en normale vår. Kanskje normale sommer uten hetebølger også. Kanskje et normalt liv. Og det får vi ikke. Det er store muligheter for at vi blir nødt for å reise til Norge nå. Veldig fort. Det er ikke bare sikkert å se på vei til Norge, men er det noe garantert akkurat nå, men det ser ut som at jeg også må til Norge. God morgen, her og vær fra Strømmen. Ja, i dag blir det lett skyet. Ja, det kommer nok et par skyer, så vi kaller for lett skyet. Men ikke mer enn 5 plussgrader. Nattemperaturen har sunket ned til minus 3. Det kommer til å blåse litt, opp mot 8 meter i sekund. Men det fine med i dag er at solen går ikke ned i dag. Så vi har sol helt i morgen og har en riktig god dag. Jo, takk, Oe. Det er den beste aprilspøken jeg har hørt til nå i alle fall. Jeg glemte at det var 1. april. Altså, jeg har ikke helt glemt det, for jeg har akkurat tatt og lastet opp en farvel-video til Google+. Sier farvel til alle som har fulgt kaffebloggen der. Det er faktisk en hel del. Så sett kaffebloggen på Google+. Og så har jeg også fått en ikke alt for hyggelig melding. Det ser ut som at vi blir nødt for å dra til Norge i løpet av veldig korte tid. Jeg kan ikke si akkurat hva tid, men det blir nok så fort, ser det ut til. Og det er klart, etter en sånn beskjed så har ikke jeg noe sånn voldsomt godt humør til å lage en morsom kaffe i blogg akkurat. Det sier seg vel selv. Men jeg har i hvert fall omsider fått orden på lyden. Knut har fått orden på lyden på videoen sin, så nå skal vi se hvordan iPhone 6, det der, det er en iPhone 6 jeg bruker der, hvordan den klarer seg i mørket. Jeg vil si den klarer seg bra i mørket. Langt der vest ved Santa Fe. Do the thing.
langt der vest ved Santa Fe. Jeg er veldig fornøyd med min iPhone 6S Plus, er det jeg har. Knut har vel iPhone 6S, han så vidt jeg vet. Ikke Plus. Store, eneste forskjellen er den store skjermen på min telefon, så gjør det i hvert fall litt lettere for meg å lese de små bokstavene. Du vet at en maskinist som jeg har fått så utslitt syn av å fokusere film og verk, altså er det mulig? Jeg tror ikke på det selv engang, altså, men... Når jeg jobbet på kinoen, så jeg knivskarpt. Jeg så kornene i filmen, kunne fokusere etter kornene i bildet. Mange andre maskinister, de brukte kikkert for å kikke etter kornene, men jeg så dem med det blotte øyet fra maskinrommet. Og i dag så har jeg altså problemer med å sitte og lese en liten skjermtekst, sånn. Så, nei, jeg begynner å bli gamle, må gjerne få mine nye briller også. Men jeg oppfatter ikke de som er så veldig dårlige. Jeg sliter normalt ikke med de, det er bare når jeg holder på med telefonene til det. Av og til, teksten blir litt liten, rett og slett. Jeg vet det går an å forstørre teksten. Det har jeg nok prøvd. Den funksjonen er jo helt grusom. For du får jo nesten ikke noe tekst på skjermen da, det blir jo sånn alt for store tekst. Jeg kan ikke sitte og scrolle i teksten. Men ellers må jeg si at jeg er veldig, veldig fornøyd, som sagt, med min iPhone 6. Og jeg låner jo av og til en iPhone X. Og den gir jo enda bedre lysopptak, eller opptak om natten da. Den er fantastisk lysfølsom. Det jeg har lagt merke til er at ingen av iPhone'ene, hvis du bruker de som slow motion-funksjon, er spesielt lysfølsomme. Og hvis du er så uheldig og har vært borte i slow motion på et opptak, så får du altså mindre lys på det. Og så verker ikke stabiliseringen heller, så selv om du trekker sammen linjene på redigeringen sånn at det ikke lenger er slow motion, så er egentlig bildet blitt ødelagt av at du gjorde opptak i slow motion. Det skulle vært mulig å fjerne hele den slow motionen, sånn at du måtte gått på en spesiell meny og sagt ja, jeg vil ha slow motion. For det er så lett å komme bort i den, altså, jeg har gjort så mye opptak i slow motion. Og det er klart, altså, det går an å oppheve det på den funksjonen for redigering. Men hvis du ikke gjør det, oppdager det. Altså, jeg har fast rutinen, jeg har vært ute og filmet, jeg går inn på slow motion-innstillingene, eller inn på slow motion-arkivet og ser om det er noe der. For dette... Se at du har tatt en scene på 5 minutter i real time, og telefonen har stått i slow motion, da varer jo den i ca. 50 minutter eller noe sånt. Så bare det å hente den inn i redigeringsprogrammet, noe du selvfølgelig ikke vil, da, gjør jo at telefonen står virkelig og sliter for å få hente denne slow motion-filen. Men hvis du har fått redigert den ned til ikke være slow motion, så det eneste du opplever da, er jo at billedstabiliseringen verker ikke, og lysfølsomheten på telefonen er ikke like god. Så det slow motion skulle vært mulig å fjerne. Hva tid har du brukt for slow motion? Altså, jeg har aldri noensinne gjort et slow motion opptak som jeg har ønsket skal være slow motion. Hver gang jeg har gjort et slow motion opptak, så er det en feil. Timelapse er en annen ting, men den synes jeg også kunne vært litt... mindre tilgjengelig. Sånn at du bare kan komme borti. Altså, hadde noen video vært helt nederst? Det er sant, helt nederst. Nå ligger både slow motion og timelapse, det ligger onde. Altså, hvis du er litt upresise der, så scroller du nedover uten å merke det. Hadde video låget helt nederst, så hadde det i hvert fall ikke vært mulig å gjort det. Da var det eventuelt å scrolle andre veien, men du ville i hvert fall fått redusert muligheten til å havne feil med 50%. Og hvis dette bildet da, altså foto hadde låget rett opp forbi,
video, så hadde du i hvert fall sett forskjellen av kamera stod i foto og video. Og at du så skulle klare å scrolle videre opp til slow motion og skvær og sånt noe, lite sannsynlig. Nei, jeg skikkelig forbannet på denne slow motion-effekten, det må jeg si. Selv om det går an å slå den av. Ja. Skal vi se, var det et innslag fra Sindre her? Ja, hva hvis det? Før hva Sindre har å si. Denne bloggen bruker jeg til å skrive om tekniske ting som jeg er interessert i innen data og digitale medier. Noen triks for å få mer ut av det digitale verktøyet og gjerne gratis programmer som gjør at man slipper å bruke penger på å gjøre livet enklere uten at det krever så mye teknisk. Medier har jeg alltid interessert meg på grunn av at de gir muligheter til å se verden på en annen måte, vise verden til andre, og så få se for eksempel på en film hvordan det er andre plasser og hva andre gjør, og sånn forskjellig. Og så er det mulighetene med sosiale medier som interesserer meg veldig masse. Målgrupper er de som ikke er så tekniske, og som synes at data er vanskelig, men som er interessert i å lære seg det. Jeg står på, Sindre, lag gode sider og god radio. Du lager en god radio. Så du vet at jeg har lyst til å ha på V-kanalen min, men du vet, jeg kan ikke det. For dette blir helt grusomt å høre på. Altså, til å begynne med, når jeg brukte iPhone 5 til å streame med, så gikk jo alt veldig greit, og var lyden kontinuerlig. Men den slutter jo å verke, så nå er det en sånn Android-telefon. Og Android-telefoner, jeg har to stykker av dem. Det er ingen av de som klarer å holde en kontinuerlig stream. Så det blir avbrutt sånn en gang hvert femte minutt, sånn cirka. Og sitte og høre på et radioprogram som blir avbrutt hvert femte minutt, så er det vekk i 10-15 sekunder, og så kommer det tilbake igjen. Det er lite holdbart. Det er så irriterende å høre på at Radio Sindre blir nesten fremstår som en idiotisk radio i stedet for som en morsom radio. Så jeg kan ikke gjøre det før jeg får noe mer stabilt å streame med. Og det er tydelig at Android-telefoner de er ikke gode å streame med. Jeg klarer nesten ikke å holde 720 heller med den. Akkurat nå er han vist 720. Det er ingen fugler i vindueskarmen, for det er surt regnvær ute. Men ja, pleier det å være mye kjekke fugler å se der på den livestreamen. Men nei, hvis jeg får til å ha en kontinuerlig stream som ikke blir brutt hele veien, sånn, så skal jeg definitivt ta med Radio Sindre. Hva er det? Oi, oi, oi. Sigurd skriver at han skal ha en 31 timer i London. Det er litt av en reise. Det er sånn som du får når du kjøper reiser med Momondo, du får mange rare reiseforslag. Og det kan bli veldig billig, men det kan enten bli sånn at du sannsynligvis ikke når flyene veldig kort tid mellom hver fly, eller så kan det bli sånn som nå hvor ventetiden er i lengste laget. Ja, jeg forstår jo godt at du ikke kan sende noe bidrag i dag, da. Ja, men se, det er ikke en eneste kommentar på kaffebloggen fra i går. Svært få visninger også, men i hvert fall litt mer enn de 6 som var dagen i forveien. Nå har jo den kommet seg litt opp da, men jeg synes jo at 18 visninger er... Det er ikke inspirerende for å si det sånn, men ok. Jeg skal ikke klage heller. Ja. Nå skal jeg egentlig bare ta en sveip av været på trappen, tenkte jeg. Og så sa jeg jo i den
videobloggen om den der videoinnspillingen i parken der, at vi hadde gjort et opptak tidligere i 2014. Så det skal dere få se. Men dere skal først få se hvor fælt vær vi har her. Kom og føle litt med oss. Ja, her er det å vente at det om en time skal rett og slett bli helt skyfritt, og så skal det bli 33 grader, det skal bli helt perfekt. Nei, det var en idiotisk aprilspøk. Neida, utsiktene her for dagen er rett og slett ikke noe gode. Det er fare for regn. Men som jeg sa, hadde det kommet så mye regn at det hadde hatt betydning, så skulle jeg ikke klagt. Dette her er bare sånn at det er irriterende. Ja, nå skal vi se en video som ble lagt nærmere akvadukten der i 2014. If you don't have any art, you're pretty much lost. Yeah.
Sarah Hemingway. Soy muy, muy amable. Muchas gracias. Sing along, sing along.
para entretenerme un poquito mientras. Para estar entretenido un poquito. Vamos otra vez. Señor director, que tenemos que hacer una más de esta canción. Mientras vamos a tocar otra cosilla, así. Vamos a tocar, por ejemplo, el... Tocamos el Hawk and the Dream de
Guapa, pasea.
Canción y canción, y espero que os cause algún tipo de sorpresa. Vamos. Ah, perdón. Hemos abortado la operación, un segundo. Que la están peinando. Thank you.
bare si Fernando Camargo. Okay, vamos. Cuando quieras, Pepín. Adiós, Sara, adiós. Paso de 5 minutos y tocamos unas cuantas cancioncinas para vosotros. Luismi, voy a desenchufar esto.
the shore. Oh, bless it, down for a sweet time. Will you think about camera? I'm gonna see you. I'm gonna like a do me. I come with you like a do. I'm gonna do me like me. Pay on me. I can't do this shit, baby. Come with me like a do me. Come with me like a do. How come with me like a big pair of me? I can't be doing this shit. So let me see you body silhouetted the dark. Pull me down my seek around my. Cause you really good, your back for me. Still have a sound smile. Take the brush, when you ride on the seats with us. You're so flashy with them. Across the world, you never ramble with thoughts. With many pretty girls, I think you wanna talk to. Conversation simulator like the one that sparkle. So never approach you with the same game. I know you don't wanna hook up with the same old name. You know my voice, you know my name. From looking to Spain, always talk with a movie. I like grace and beauty, don't watch me move. Use me the floor in my video. Come and do me like you do me. Come and do me like you do. Hong Kong, but do me like me. Pay on me, you can't be doing this shit. Come and do me like you do me. Come and do me like you do. Hong Kong, but do me like me. Pay on me, you can't be doing this shit. Come on. Do me.
rent. There's a cold trying to pay your rent. Steam moving. Is your movement? Tell you come a while. Try to go to it with the stars. The movement, yeah. Yes, you're moving. And yeah, now you're moving deep. Yes, you're moving. Come on, Paula, let's do it one more time. Thank you.
time that you pay the rent. There you go for my long lost friend. I'll steal your moment. You're feeling tired, not to drink any kind of wine. Stay moving, oh. Yes, you're moving. And now you're moving, dear. Yes, you're moving. You're not. Nature family. Here by the Aqueducto de los Milagros, okay? Aquí tocando por la noche, así en verano, en este pedazo de producto y delante de vosotros. Pues vamos ya, vamos a hacer una canción que la mayoría es posible que os suene, unos más, otros menos. Thank you.
George James Dean for day. Then thought that she had to crash. Valley and Woody had that fancy says, hey baby, take a walk on the wild side. Say hey baby, take a walk on the wild side. Out of car gets going to do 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 do. Ja, det var parken vår i 2014 det. Da ble jo gjort en ny videoinnspilling bare for et par dager siden. Vi skal ta det, litt av det i reprise. Jeg må jo bare si at det har vært en god del idiotiske 1. aprilspøker på radio i dag. Du vet, NRK, de lager ikke det lenger. De kaller det for fake news, men de har jo fortalt litt om andre sine. Og det var spesielt den jeg så på Facebook, så jeg forstår ikke at folk gikk på han. Men det er altså titlen på dagens kaffeblogg dere finner der. Jeg skulle jo ønske at det ikke var en fake news eller en 1. aprilspøk, men altså, Trump går ikke av. Nyheten var at han hadde drevet seg sånn ut på Twitter, følte han. Han hadde skrevet så mye useriøst der, at han nå skjemtes så mye at han ville trekke seg som amerikansk president. Men det var dessverre bare en aprilspøk. Ja, dere skal få se litt mer av været. Vi skal ut og handle litt. Men i mellomtiden så skal dere få se denne musikkvideoinnspillingen her i parken bare for et par dager siden. Om igjen, bare en liten bit av det da.
Ja, her med siden av akvadukten så er det i ferd nå skal skje noe. Jeg må si, jeg vet ikke helt hva. Det er liksom en litt uvanlig plass å rigge til arrangementet på. Det pleier å være på andre siden de setter opp scener. Sentimental Loco, de har jeg nå filmet før, men de arrangerer også, det er ikke bare et band. Så de skal ha TV-dekning i alle fall her. Kanskje de skal lage musikkvideo? Det er vel ikke utenkelig. Jeg tipper det er akkurat det de skal, lage en musikkvideo. Ja, jeg kan ikke stå her og forstyrre det, jeg må gå litt lenger på avstand. Må ha litt reklame for dem, synes du ikke det? Vale. Caña cascada con GoPro.
Ja, de skal ta det om igjen med andre kameravinkler, men det får ikke dere se. Nei, dette var veldig kjekt å se. Så jeg tror dette kan bli en bra video. Men jeg hørte de hadde støy på lydopptaket sitt ifra vinden, så de må nok gjerne pusse på det i studio etterpå. Men alltid kjekt å se en produksjon av en video her med akvedukten. Det har vi jo filmet før. Jeg skal finne frem det og vise det i kaffebloggen en av dagene. Den forrige gangen vi filmet videoinnspilling her med akvedukten. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, da har vi vært ute og handlet. Det ser faktisk ut som været holder på å bli litt bedre. Men det er meldt regn i ettermiddag. Men nå er i hvert fall bilkjøringen over. Så jeg kan ta en litt tidlig helsebringende øl. Skål! Hører på nyhetene. Du vet, disse grønne, de er litt rare. De er mot alltid. Nå har NVE lagt frem rapport om hvor henne det er fornuftig å bygge ut vindmøller. Å nei, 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 vi vil ikke ha vindmøller. Nei, vi vil ikke ha vindmøller. Nei, vi vil ikke ha solcellepaneler. De ødelegger naturen. Både solcellepaneler og vindmøller, de ødelegger naturen. Men vi vil ikke ha olje, for olje ødelegger naturen. Vi vil ikke ha vannkraft, for det ødelegger vakkerheten, skjønnheten i naturen. Vi vil ikke ha noe. De er helt på trynet.
Altså vindmøller, det er jo faktisk ganske fint å se på det. Det er jo overalt i Spania. Solcellepaneler også, de setter de opp på plasser hvor jorden ikke er verdt å dyrke, hvor man er så udarmet at det er ikke så godt å produsere solkraft. Og vindmøller er fine å se på. Bare se på Høyjæren hvor flott det er å se på de vindmøllene som står der. En annen rar diskusjon, det er hvorvidt det finnes norske IS-kvinner. Jeg mener jo at det ikke finnes norske IS-kvinner. Altså, hvis en flyktning som har kommet til Norge, da har lyst til å slutte seg til IS, så er ikke det lenger en norsk kvinne. Og da går det heller ikke an å få norske barn. Så IS-kvinner, norske IS-kvinner, det finnes ikke. Og heller, da finnes det heller ikke barn av IS-kvinner. Nei, mye rart å høre på nyhetene. Jeg skal ikke komme med en konklusjon, men dere kan gjerne skrive hva dere mener i kommentarfeltet. Dere får en riktig, riktig god mandag alle sammen. Nå kommer det noen repriser for spesielt interesserte.
av Flammehullen Kid, det er nok det programmet vi har som er mest vist over hele verden. Akkurat nå så skulle det ha regnet noe forferdelig i følge værmeldingen, men det er jo i ferd med å bli blå himmel. Det er jo ikke akkurat første gangen at været blir bedre enn det værmeldingen sier da. Det begynner vi å bli nok så vante med. Men det er fremdeles uttrykk for en regnbyge ettermiddag, altså. Det er det. Tenk deg å ta et par priser til. Den kunstutstillingen henger på alle deg først, og så jungelbloggen fra Niklas etterpå. Og enda en gang vil jeg bare ønske dere alle sammen en riktig, riktig god mandag.
camina va creciendo. You're pretty much lost. Dette er da jungelbloggen, en korrespondent for Arels kaffeblogg. Vi står her i what's the name, my love? El Caballo Falls. Yes. Veldig nydelige plasser, dere kan se. Midt i jungelen. Veldig klar, kaldt vann kommer ned fra fjellene her. Det er nå 26 grader her i skyggen. Solen står høyt på himmelen, og det er ingen skyer i sikte. Nå skal vi snart hjem og lage noe deilig kylling i curry. Kjent og godt. Og ja, veldig fornøyd med dagens aktivitet. Og det var en veldig fin tur opp her. Vi kjørte taxi fra Freeport area i Subic. Her er det veldig, veldig westernisert område i forhold til resten av Filippinene. Så McDonald's står i alle retninger og sånn, men her er det litt mer det autentiske naturområdet som er litt på jakt etter her. Vi må si det er veldig nydelig. Står her med en nydelig dame og våre flotte guider. Profesjonelle i en alder av 8 år. Så ja, dette er da vår jungelblogg, dedikert til Arild Helgelands kaffeblogg. Og vi ønsker dere en flott dag videre. Hei da! Super nice, man. Yeah. Ja! Let's show them this part of the forest. Oh, Tarzan! Oh. Hola! High five! Somebody.